uten å brekke beina her. Oi, oi, oi. Vi får se hva det er. Har vi en fisk på igjen, og denne gangen så er det jagget. Hei sann, det er Kent Bråten i Perfish. I dag så er vi på en liten tur ut, en søndag. Klokka er allerede 12, så er jeg litt forsinket ut fra start. Skal utforske et lite skogsvann, hvor det går ørret i bekken lenger ned, så håpet mitt er at det er ørret også i dette vannet. Det er langt til skogs, så jeg er på vei innover dit nå. Kjørt snart en god time. Så vi får se om det er noe. Jeg håper at det er slik vann som kanskje blitt holdt litt hemmelig, og som kanskje går stor fisk i. Jeg vet i hvert fall det er abbor der. Jeg var der en gang som ungdom, fikk ikke noe da, men vi får se. Nå er jeg litt mer erfaren, så kommer jeg i tillegg ut på vannet med kano, så tror jeg kan gi muligheter. Yes, da begynner vi å se. Der nede skimter vi gjennom skogen. Tett som juling her, så det er litt tungt og ulendt terreng. Mye sånn topprekk og tett skog. Så han må bare snirkle seg fram. Så jeg er glad for at denne ikke veier mer enn den gjør, for det er god trim i hvert fall. Så får vi se om det er fisk uti her. Det håper jeg virkelig at det har vært bæringa. Stor forskjell på bære kano på sti. En vill natur med masse topprekk. Det var akkurat en fisk langt borti. Langt fra meg, men helt inn på land. Drifter litt stille imot den nå. Kanskje er det målen herifra, så jeg kan strake det forsiktig. Nei, det var ikke langt nok. Det var ikke en liten ørret. Første vake jeg har sett i dag. Og det blir å kaste på den, så jeg ser den igjen. Da fikk jeg på en fisk, faktisk. Det var utrolig stille her. Vi får se hva det er. Det er nok en fin liten ørret, tenker jeg. Det gjør det til. Fin. Han er jaggu, hva er det? 300 gram mål, tenker jeg. Ja, hva sant? Nei, det er en fin abbor. Nei, jaggu. Det hadde jeg ikke trodd. At det var så stor, fin abbor her. Har du sett på maken? Kjeften på det. Se på den her. Det er ikke verst størrelse det, altså. Herre Jesus. Ja, ja. Har vi en fisk på igjen, og denne gangen så er det jaggu en ørret. Ikke en abbor, en liten fin trikkvant. Så det er herlig.
Herlig liten ørret. Yes! Det er bra. Han datta ned i hoven her også. Da ble det jagget en ørret også. Bløyte neva litt. Altså, vise fram denne fine. Den fine der, som jeg klarte å miste utenfor ripa nå. Det var fine prikker på den i hvert fall. Og han var ikke mer enn 20 cm maks. Så det er i hvert fall noen prikkefanteri i vannet nå, og det er jo moro. Det var jo det jeg håpet på å være her. Og det er sånn bekkeørretstørrelse jeg har fått på den. Men veldig overrasket over den digre abboren jeg tok. Det overrasket meg stort også. Så vi får se. Er det litt sånn pålandsvind som gjelder helt inntil myra. Som jeg antok, så er det under myrkanten de står på slike dager som nå. Du bruker veldig lett wobbler. Du trenger ikke twitcheren, han twitcher naturlig. Du trenger ikke jobbe med stanga så mye av denne wobbleren. Men du bare nøkker, kan egentlig bare sveive fort, så er det nok til at det er en twitcher. Så det går med ultralett å twitche litt også. Men da må det være riktig wobbler som krever lite aksjon. Yes, da var det 2 fisk da. En overraskende stor abbor, dette kjenner, og en liten ørret. Men det er en plass jeg kommer til å besøke igjen, for jeg tror det kan gå større her altså. Den abboren imponerte meg. Så ikke umulig at jeg prøver å komme meg hit igjen på vinterstid. Det er litt rann å gå gjennom skogen, en kilometer vel så det blir en tung ferd i så fall. Skal den ha med seg så mye fiskeutstyr, men ja, nå er det bare å bære dette her hjem igjen da. Og så er det en times kjøring hjem, så da er jeg sulten. Jeg har ikke hatt med meg noe mat, så da typisk det. Skulle hatt med seg litt mer den første år, men det var ikke sikkert det var fisk her heller, da hadde jeg ikke blitt her lenger. Nå har jeg lyst til å komme igjen i hvert fall.